Hvordan posteringsjakt foregår ikke vanskelig å forstå. Det handler ganske enkelt om at jegeren sitter i ro og venter på at viltet kommer på skuddhold. Men posteringsjegeren har ofte noen eller noe til å hjelpe seg, slik at viltet skal komme nettopp dit han eller hun sitter. Lokkedyr én metode. Duejegerne bruker plastduer som får de ekte duene til å slå seg ned, fordi plastduene narrer dem til å tro at området har mat og trygghet. Duene flokkdyr og blir derfor tiltrukket av beitende artsfrender. Posteringsjegeren som sitter i skjul kan også benytte seg av andre knep for å få vilt innenfor skuddhold. Et åte, for eksempel. Da det lukten av maten som lokker viltet. Denne formen for posteringsjakt foregår for det meste om natta, i måneskinn. Spesielt for åtejakt at den også kan benytte kunstig lys som fast anbrakt. Prinsippet at reven kommer til jegeren som sitter på post, gjerne inne i ei bu eller bygning. Gluggjakt blir denne jaktformen ofte kalt. Et naturlig matfat lokker også viltet fram i skumringen. Halvparten av hjortene i Norge blir felt ved at jegerne posterer der hjorten kommer fram for å beite om kvelden. Posteringsjegeren kan bruke hund til å få viltet innenfor skuddhold. Da utnytter en kunnskapen om hvor viltet vil velge å flykte når de blir skremt. Drivjakt kalles det når viltet ikke kommer av fri vilje mot jegeren. Og da vil ofte viltet ha større fart, noe som reduserer muligheten til å få skutt. Harejakt med drivende hund et eksempel på posteringsjakt der harejegeren bruker sin kunnskap om harens atferd ved flukt til å sette seg der haren kommer. På storviltjakt vil posteringsjegeren få hjelp av en annen jeger, ofte med hund, til å drive elgen, hjorten eller rådyret fram mot posten. Dette den vanligste måten å jakte elg på i Norge. Metoden basert på at jegerne kjenner elgens fluktruter i sitt jaktterreng. I motsetning til blant annet haren, så elgen lett å stoppe under flukten når den ikke for skremt. Et kort tilrop fører til at elgen vanligvis stanser for å orientere seg om hvor ropet kommer fra. Oi! I dette tilfellet var det en merket elg jegeren fikk på post, og skjøt selvfølgelig ikke. Hverken kalven eller kua, fordi dette var forsøksdyr. Det å stoppe elgen med et rop gir posteringsjegeren god tid til å plassere skuddet riktig på det stillestående dyret. Sjansen for å få plassert skuddet riktig mangedobles når viltet står i ro.